Jeg I dag en onkeliste her. Onkeliste, ja. Jeg tar fram morsom. Skal vi synge litt? Det er sånn det stemmer, jeg fikk en stjerne. Det er kaldt varmønsterfri henne. Jeg oppe om igjen. Jeg er onkel. Jeg hadde jævlig deilig å ha onkeliffe her, og kjenne at pulsen, kjenne at mensen ute på jentene. Jentene er så kåte at jeg vil la stoppe opp igjen. Kjenne danseløver ute danse. Kjenne med stjerner av alle andre. Nå skal det om igjen. Kom an. Kjenne puppene til Per og Arne bruker kær. Han er like sterk med deg. Han er så sterk med tid, så sterk med tid. Og det skal være med tid. Gjerne be en sang. Det blir... Jeg har på litt mer musikk. Så... Ja. Ofte er godt at tenke på at jorda går kaldt. Jeg har det bra om du mensen. Og Marlis tar regga og gruer seg. Og alt er noe bra, kom og se. Du har fått mensen i halsen og mensen i magen. Du har en p-mose. Det er ikke lov å drikke, det er ikke lov å fulle, men du må bare slutte å drikke litt. Det går. Det er noe bedelig. Bedelig her hos oss. Nei, noe mil. Jeg er mil etter mye. Nå at du kjenner pulsen din der inne. Byer ut av gardinen, onkeliffe, biffe. Jeg. Du blir våt av kalde i dine hender. Blå øyne dine så vakre. Onkeliffe. Det onkeliffe er ligheten. Jeg. Jeg er onkeliffe. Det er så galt. Jeg går sånn på Talkiten, det er bror, og det var noe jæklig liv det. Så politiet holdt på med borte med horer og sånne ting da. Jeg så en politimann holdt med horer. Det er ikke noe nytt. Det er alle politimennene på horejakt på Eikra, og her på drikke seg full mens på jobb, og det er så gale, vet du. Ja, men jeg må ikke selge det litt.
Bare for fasting på edru. Men nå blir det lyse tider her hos oss. Det bare blir ute I Bergen. Nå noe liv her I steikpotet. Ja. Velkommen til Onkel Liffe sin YouTube. Ja, vi snakkes sikkert om morgenen. Hver jævla dag jeg gjør. Ja, borte. Ja, Jan Teigen så faen, men han så skryter at han jævla god med han igjen, så. Ja, han en god annet. Og nå, Yep, I heard them say, big ass of you and me to go out bad. I'm bad boy, I'm a cat. No, I'm a bad. Kid you will say maybe when you take. Ja. Du hører med sa at jeg var p-pillebruker som bare faen. P-pille. Alle ligger p-pille. P-pille. Kom an. P-pille. Alle bruker p-pille. Som faen F-en på døren. Bruker p-pille. Ingen gutter bruker p-pille. Ingen bruker p-pille. Ingen bruker Ingen bruker p-pille. Bare Jan Teigen bruker p-pille. Bare Helga Hjelmås bruker p-pille. Hun jævlig mensen hun bruker. Hun så sta, hun så syk. Dæken, hun så jævla. Herregud. P-pille. Bedre p-pille. Det ikke du har sett henne brukt før. Så hun var liten, da var draten seg ut. Hun var bare liten. Hun var bare liten gutt. Og jeg kjente at puppen sin supp. En lykk på luppen. Nei. Nå bruker jeg fiksjonen seg. P-pille bruker sammen, alle sammen. Ja. Nei, nå skal jeg si. Oh yeah. Nei, slutt å Iver. Nei, slutt å Onkel Liffe, du bare... Jeg må ikke kalle det bedre sønn, hun er ikke fyllik, hun ikke bruker, hun bruker ikke pær, men hun bruker sære BH, men hun så store BH, men hun... Onkel Liffe, du må ikke se sånn. Hun noe så snill. Nei, nå har jeg takk for I dag.
Nei, nå det var lang episode, så vi kommer tilbake på Onkel Luffe. Onkel Luffe sin YouTube. Velkommen tilbake.